til en ny video på våkna, meg, Lape. Og deg. Og i dag så har vi tenkt til å gjøre en video hvor, for at nå er vi hjemme, alle sammen. Og da er det litt kjedelig iblant. Så vi skal gjøre 10 ting du kan gjøre når du kjeder deg. Og forresten, vi har en ny intro som vi satt i første gangen på denne videoen her. Hva synes dere? Kommenter i kommentarfeltet. Hvilken liker dere best, den nye eller den gamle? Hvis dere ikke har sett den gamle før, så gå tilbake til den forrige videoen, så kan dere se den også. Så da kan vi egentlig bare sette i gang med første ting. Ja! Number one! Sove! Klokka 17:52. Da er det snart middag da. Ja. Number 2! Hopp på trampolina! Number 3! Spille brettspill! Fordi hvorfor ikke? Da tar vi vekk de kortene her. Da legger jeg på 4. Da legger jeg på 2 7-ere og 1 8-er. Da legger jeg på 9-er. Jeg tar sjansekort. Yes! Fikk et S. Jeg legger på et S. Da tar jeg sjansekort igjen. Nei, jeg fikk en konge. Okay, da må du trekke inn. Jeg firer 9 og en S også. Ja, det teller vi ikke med. For det blir litt vanskelig. Jeg glemte at 10 slo ut bunken. Jeg la på 10 i stand. Ja, ja. Ok. Tor. Tir. Tar det ut. Legg på en nir. Nå vet vi ikke hvor mange kort den andre har nede heller. Så det er bare sånn, plutselig bare sånn, jeg er ferdig. Legg på knekt. Konge S. Snittrøy. Ja, jeg må trekke. Da blir jeg ferdig kort til middag, da. Legger jeg på en toer, og på toeren så legger jeg på en femmer. Da legger jeg på en nier. Legger jeg på knekt. Jeg legger på et S. Legger på 10, og jeg vant! Number 4! Pusle, pusle, spill! Number 5! Se på Netflix, YouTube, HBO, Viaplay eller TikTok. Number 6! Start en YouTube-kanal, alene eller med en venn. Hei,
skru på kamera, du. Hallo. Hei. Du? Ja? Ja, jeg startet en YouTube-kanal for deg, se når skal vi filme. Jeg vet ikke. Ah, ok, filme nå. Ok, hva da? Vi kan spille spill. Hva da? Minecraft, hva ellers? Ok. Ja. Vi må finne noe å filme med, da. Filme med? Number 7! Prank someone! Jeg visste at jeg så den bak seg her. Ok. Den der, eller... Det er sånn... Jeg vet ikke. Nei, fordi der så kommer, er det sånn kant... sånn her kant, og det er mye at den henger sånn. Fordi den tingen er for frem. Ja, men... Hvis du falt den på den siden, så må vi dra den litt bak, og så vente den. Eller så må jeg gå under, vente den. Men det er ikke en kant der. Ja, ja. Du kan ikke ha falt på den, for det ligger i bomsen der. Ja, ja. Har du romlykt? Ja. Det er slange. Slange? Ja. Åja, slangehalen. Ser du den? Jeg synes så... Nei, jeg ser den ikke. Ja, nei vel. Slipper at du... Mister den ikke gjennom sprekken? Nei, jo ikke det. Trykk igjen. Da ta bort slangen. Ja, ok. Der da. Der. Takk. Fint. No problem. Philip? Jeg har bare en sånn. Jeg pranket det litt grann. Men jeg mistet den faktisk da. Ok. Ok, ha det bra. Takk. Han bare, she lied to me. Number 8! Game! Rocket League, Minecraft, LOL, Sims, Unturned, nei, jeg har ikke peiling, hva som helst. Et eller annet, noe du synes er gøy. Yeet Pigeon, Joining. Yeet. Nei, hvorfor skal jeg ha dårlig nett nå? Nå er jeg dårlig connection nå. Oi, herregud. Du. Oi da, den gikk opp, rett opp. Det hadde vært så fint mål hvis den hadde gått i mål. Ja, visst, ja. Men dessverre gjorde den ikke det. Nei, dumme gitt fyr. Gitt pigeon! Legg. Hvis den går inn. Det gjør den ikke. Jo da! Nei da! Det går fint. Feil vei! Det lønner seg å få det riktig vei da, hvertfall. Riktig vei, sa jeg. Jeg prøvde! Innlegg, ikke, bomma. Åh, jo da. Vi krasja. Du krasja meg, jeg er så stille. Ja, men jeg så ikke. Haha. Hei. Han krasja meg, jeg springer. Ja! Jeg var liksom rett ved siden av, så skulle jeg jo kjørt forbi. Nei! Nei, det der er så bra. Jeg så alle sammen bomma, og så traff jeg ikke heller, så jeg bomma. Men... Der ja, herlig! Jeg hadde tenkt å snu og ta den, og så... BOOOOOOY! Tre var nærme det. Jeg hadde tenkt å si at tre var langt unna, eller jeg hadde ikke tenkt å si at det var ikke langt unna, men...
innlegg. Hallo, du er inn! Jeg så det! Du dyttet han vekk fra meg! Ok, jeg finner redd av meg selv. Oi, hei, sant. Hei, hei. Ja, du, ja. Du, ja. Hei, sant. Ups! Det var mye knappetrykk, så jeg trykket feil. Åh! Innlegg! Nei! Herregud! Jeg hadde ikke boost, og jeg har ikke kontroll! Har du ikke kontroll? Bokstavlig talt, jeg har ikke kontroll eller kontroll. Hva? Er det mulig? Yeah, hey. Number 9! Male gamle sko. Eller gamle ting som for eksempel en flaske er. Ikke glem å like, abonner og kommenter. Og så får vi direkte videoen. Og ikke glem å følge oss på Instagram her. Hei!